Siden begynnelsen av mai ser vi ved Oslo universitetssykehus at koronasituasjonen har roet seg betraktelig sammenlignet med hvordan det så ut 4 uker tidligere, da vi hadde det hittil største pasientvolumet så langt i pandemien. Det som nå opptar politikere, samfunnsmedisiner og helsepersonell landet over er å danne seg et mulig bilde av fremtiden. Var dette alt, eller kommer det mer? Flere bølger? Når kommer de? Og hvor store vil de bli? Sentral informasjon i alle disse beregningene er graden av immunitet i befolkningen. For å kunne si noe om dette, så må vi teste, teste og teste. Hos serologen ved mikrobiologisk avdeling på Oslo universitetssykehus er man opptatt av dette. Dagen etter 17. mai kunne vi ta i bruk en ny og utvidet maskinkraft nettopp for å teste. Bli med en kort tur for å se hvordan dette skjer. Her får vi en prøve fra både sykehus og fra fastleger. Dette er blodprøver som skal analyseres med tanke på å se om man har vært smittet med koronavirus eller ikke. Og analyseres i maskinen som dere ser bak meg. Her har vi serumprøver som vi putter inn i denne maskinen. Den analyserer antistoffer mot SARS-koronavirus. Ut får vi da svar på om man har gjennomgått infeksjon eller ikke. Målet med analysen er å kartlegge immunitet. Det er viktig for å se hvor mange som har vært smittet i samfunnet, men også viktig for den enkelte personen for å vurdere om han har hatt gjennomgått infeksjon for korona. Ja, om man blir immun eller ikke etter gjennomgått infeksjon, det er ikke kjent ennå. Man ser i hvert fall at det dannes antistoffer, og vi håper jo at disse antistoffene beskytter oss mot senere infeksjon, eller i hvert fall gjør at en senere infeksjon blir mye mildere enn den ville vært ellers.